Ja, da vil jeg få ønske velkommen til denne pressekonferansen i Norges Bank. I dag presenterer vi hovedstyrets rentebeslutning og årets andre pengepolitiske rapport med vurdering av finansiell stabilitet. Det er sentralbanksjef Øystein Olsen som skal innlede, og deretter vil direktør for pengepolitikk Birger Vikørn og direktør for finansiell stabilitet Ida Wollen Bakke utdype innholdet i rapporten. Så med det gir jeg ordet til sentralbanksjefen. Vær så god. Takk skal du ha, Hilde. Norges Banks hovedstyre har besluttet å sette ned styringsrenten med 0,25 prosentenheter til 1,0%. Jeg skal som vanlig redegjøre kort for bakgrunnen og premisser for beslutningen. Utviklingen i verdensøkonomien har vært litt svakere enn vi ventet i mars, men det er fortsatt utsikter til at veksten vil ta seg noe opp når vi ser litt lenger frem. Styringsrentene er fortsatt nær null hos flere av våre handelspartnere, men terminrentene frem i tid har steget. Utviklingen i norsk økonomi har vært litt svakere enn ventet, og utsiktene fremover er også noe svekket. Konsumet holder seg oppe, men foretaksinvesteringene har falt. Ifølge Norges Banks regionale nettverk har produksjonsveksten avtatt, og bedriftene forventer at veksten forblir svak neste halvår. Lenger frem er det utsikter til at oljeinvesteringene vil falle mindre enn tidligere anslått. Arbeidsledigheten har som ventet tiltatt noe, og lønnsveksten i 2015 ligger an til å bli lavere enn vi la til grunn i mars. Omstillingsbehov kombinert med et relativt høyt kostnadsnivå i Norge kan gi moderate lønnsoppgjør også i årene som kommer. Veksten i konsumprisene er nær 2,5%. Kronesvekkelsen i fjor vil bidra til å holde prisveksten oppe den nærmeste tiden. Fremover dempes prisveksten av nedgang i lønnsveksten og av at virkningene av en svakere krone etter hvert fases ut. Både hensynet til å holde inflasjonen nær målet og hensynet til å holde kapasitetsutnyttingen oppe de nærmeste årene tilsier en lavere styringsrente. På den andre siden innebærer lavere renter en risiko for at veksten i boligpriser og gjeld skyter ny fart. Men altså, etter en samlet vurdering mener hovedstyret at styringsrenten nå bør settes ned. Slik vi nå vurderer utsiktene for norsk økonomi, kan styringsrenten bli satt ytterligere ned i løpet av høsten. Så har Norges Bank også gitt råd til Finansdepartementet om den motsykliske kapitalbufferen i bankene. Hovedstyrets råd denne gangen var å øke dette bufferkravet til 1,5% med virkning fra sommeren 2016, 1. juli for å være presis. Finansdepartementet har i dag besluttet å følge rådet fra Norges Bank. I vårt brev til Finansdepartementet peker vi på at samlet kreditt vokser litt raskere enn verdiskapingen i fastlandsøkonomien. Den vedvarende oppgangen i husholdningenes gjeld gjør norsk økonomi mer sårbar. Gjeldsveksten i foretakene har tatt seg litt opp i det siste, og særlig for foretak innen næringseiendom og innenfor bygg og anlegg. Enda lavere utlånsrenter innebærer en risiko for at veksten i eiendomspriser og gjeld igjen tiltar. Norske banker har god lønnsomhet og fortsetter å bygge kapital. Bankene er på god vei til å oppfylle de økte kapitalkravene som gjelder også fra neste sommer. Mer kapital vil gi bankene mer å tære på i dårlige tider. Og da, som varslet, overlater jeg ordet til først Birger Vikørn. Ja, takk. Jeg skal si litt om det
pengepolitiske beslutningsgrunnlaget. Vi mener at norsk økonomi nå er inne i en periode med noe svakere vekst enn lagt til grunn i mars. Det baserer vi blant annet på informasjon fra vårt regionale nettverk. Den rapporterte produksjonsveksten, vist ved den heltrukne linjen, fortsetter å falle. Også vekstutsiktene, vist ved de firkantede dottene, blir svakere. I gjennomsnitt forventer bedriftene i det regionale nettverket nå en vekst det neste halvåret på rundt 0,25% regnet som årlig rate. Men vekstbildet er blandet på tvers av næringene. Oljeleverandørene forventer et markert fall i aktiviteten. Vi ser at vekstutsiktene også har falt en del for tjenesteyting rettet mot næringslivet. Dette er en stor sektor, og utviklingen her kan tyde på at ringvirkningene av nedgangen i oljenæringen er større enn ventet. På den andre siden ser vi at vekstutsiktene er bedret i tradisjonell eksportindustri, noe som blant annet kan ha sammenheng med svekkelsen av kronen. Det er også utsikter til tiltagende vekst i bygge- og anleggssektoren. Svakere vekst i norsk økonomi har ført til høyere arbeidsledighet. Den registrerte ledigheten har økt som ventet, mens AKU-ledigheten har vært noe høyere enn ventet. Vi tror ledigheten vil fortsette å øke den nærmeste tiden. Det skyldes at vi både i år og neste år venter en svak vekst i sysselsettingen. Men oppgangen i ledigheten begrenses av at arbeidstilbudet i Norge er fleksibelt. Vi venter blant annet lavere arbeidsinnvandring i lys av den svakere etterspørselen etter arbeidskraft. Et svakere vekstbilde bidrar også til lavere lønnsvekst. Vi har nedjustert anslaget på lønnsveksten i inneværende år fra 3-2,75%, og også nedjustert lønnsveksten noe de nærmeste årene. Lavere lønnsvekst vil føre til at veksten i prisene på varer og tjenester som produseres her hjemme blir svakere. Siden forrige rapport har oljeprisen økt noe mer enn ventet, men prisene på leveranse fram i tid er lite endret. I figuren til høyre ser vi at anslagene på veksten i oljeinvesteringene i 2016 og 2017 er justert noe opp. Det er blant annet basert på vår tolkning av Statistisk sentralbyrås oljeinvesteringstelling. Så langt har kronekursen i andre kvartal vært omtrent som vi anslo i mars. Gjennomsnittet har vært omtrent som anslått. Den siste måneden har imidlertid kronen svekket seg noe. Det har trolig sammenheng med ny informasjon som kan indikere noe svakere vekst i norsk økonomi. Vi tror at noe av svekkelsen i kronen blir reversert, men kronen ventes å holde seg svakere fremover sammenlignet med forrige rapport. Vi ser av denne figuren at rentebanen vi nå legger frem, den røde linjen, er noe lavere enn banen i forrige rapport. Det er viktig å understreke at rentebanen er en prognose for styringsrenten, betinget av at utviklingen blir slik vi nå ser for oss. Det er naturligvis stor usikkerhet om den økonomiske utviklingen. Det er derfor også stor usikkerhet rundt prognosen for styringsrenten. De blå viftene illustrerer denne usikkerheten. Sannsynlighet for en renteendring langs en rentebane som er betinget på en gitt økonomisk utvikling må derfor tolkes med varsomhet, fordi det er lite sannsynlig at utviklingen i økonomien blir nøyaktig slik banen er betinget på.
I denne figuren viser vi de viktigste endringene til viktigste årsakene til at rentebanen er nedjustert. Den svarte linjen viser endringen i banen sammenlignet med forrige rapport, mens de fargete søylene viser faktorene bak endringen. Vi ser at det er lavere etterspørsel og lavere pris- og lønnsvekst her hjemme, som særlig trekker prognosen for stigningsrenten ned de neste årene. Mens svekkelsen av kronen bidrar isolert sett til å trekke rentebanen opp. Vi ser også at litt lenger ut i tid bidrar oppgangen i rentene ute til å trekke banen opp. Denne figuren oppsummerer vårt bilde av norsk økonomi fremover. Vi venter at prisveksten vil holde seg oppe den nærmeste tiden på grunn av svekkelsen av kronen. Etter hvert vil lavere lønnsvekst føre til at prisveksten avtar. Mot slutten av prognoseperioden vil prisveksten ligge i overkant av 2%. Veksten i BNP for fastlands-Norge er noe svakere gjennom hele framskrivningsperioden sammenlignet med forrige rapport. Men vi venter fortsatt at veksten vil ta seg gradvis opp de neste årene, blant annet drevet av god vekst i eksporten, og etter hvert også en tiltagende vekst i privat konsum og private investeringer. Takk. Ja, da vil jeg kort redegjøre for beslutningsgrunnlaget for vårt råd til Finansdepartementet om å øke kravet til den motsykliske kapitalbufferen i bankene til 1,5% fra neste år. Utgangspunktet for vår vurdering er at bankene bør bygge og holde en motsyklisk kapitalbuffer når finansielle ubalanser bygger seg opp eller har bygget seg opp. Ved tilbakeslag i økonomien eller store utlånstap i bankene kan bufferkravet settes ned. Historien har vist at gjeld som øker mer enn verdiskapingen kan være et signal om oppbygging av ubalanser som senere kan utløse eller forsterke et tilbakeslag i økonomien. I årene før finanskrisen vokste gjelden i norske husholdninger og bedrifter kraftig. Etter finanskrisen har gjeldsveksten kommet ned, men gjelden har fortsatt å stige raskere enn verdiskapingen i fastlandsøkonomien. Kredittindikatoren økte litt videre i første kvartal i år. Gjelden i norske husholdninger stiger fortsatt raskere enn de disponible inntektene. Som vi ser i denne figuren, har gjeldsbelastningen økt markert i alle aldersgrupper siden begynnelsen av 2000-tallet. I 2013 hadde 13% av norske husholdninger en gjeld som var mer enn 5 ganger så stor som de disponible inntektene. Den vedvarende oppgangen i husholdningenes gjeld tyder på at de finansielle ubalansene i husholdningssektoren øker. Det gjør norsk økonomi mer sårbar for forstyrrelser. Gjeldsveksten i foretakene har vært moderat siden finanskrisen, og de siste årene har veksten i bankenes utlån til bedriftene vært lav. Vi ser nå tegn til at utlånsveksten igjen tiltar, og det gjelder særlig til foretak innenfor bygg og anlegg og næringseiendom. Kredittindikatoren er en av flere indikatorer vi ser på når vi vurderer om finansielle ubalanser bygger seg opp. Vi følger også utviklingen i bolig- og næringseiendomspriser, og i hvor stor andel av sin finansiering bankene henter i finansmarkedene. Også disse indikatorene økte markert forut for bankkrisen på slutten av 1980-tallet og før finanskrisen i 2008. Boligprisene steg raskt i fjor høst. De siste månedene har veksten avtatt, men det er store regionale forskjeller i prisutviklingen. Prisindikatoren for næringseiendom økte markert gjennom fjoråret og er nå på et historisk høyt nivå. De største norske bankene hadde god lønnsomhet også i første kvartal, og kapitaldekningen økte videre.
De siste årene har den rene kjernekapitaldekningen i de største bankene økt med om lag 1 prosentenhet i året. Bankene ligger godt an til å møte kravene som gjelder fra neste år, inkludert en motsyklisk kapitalbuffer på 1,5%. Det samlede kravet til ren kjernekapitaldekning i de systemviktige bankene blir da 13,5%. Takk. Takk skal dere ha. Da åpner vi for spørsmål. Husk å skru på mikrofonen, sånn at de som følger pressekonferansen på nett også kan høre spørsmålene. Det var Jone Frafjord, Finansavisen først. Viften som viser anslag på styringsrenten tyder på at det er en viss sannsynlighet for negativ rente. Figur 2,5a, hvor stor vil du anslå den sannsynligheten til? En viss sannsynlighet for lavere rente? Enn null. Enn hva? Nei, en lavere rente enn null. Ja, ok. Enn null. Svaret er ja, som Birger Vikeren understreket, langs den rentebanen som er den mest sannsynlige utviklingen i styringsrenten vi nå presenterer, men som er betinget av at utviklingen i økonomien og for øvrig blir som vi nå anslår. Langs den banen kan renten bli satt ytterligere ned, eller den banen antyder at renten kan bli satt ytterligere ned i løpet av høsten. Men viften tilsier at det er en viss sannsynlighet for at renten blir... Hva viften tenker på? Under null? Under null, ja. Under null? Ja. Jeg beklager, det burde jeg oppfattet. Den viften er basert på et empirisk grunnlag. Det grunnlaget som vi også bruker til å anslå og estimere, som vi kaller relasjoner. Men jeg vil ikke nå, ut fra en generell vurdering, tallfeste sannsynligheten for at renten kommer så langt ned. Da skal veldig mye skje i og rundt norsk økonomi som påvirker beslutningen. Det var flere hender her. Johan Sundberg, E24. Samtidig med rentebeslutningen ble annonsert, så ble det også annonsert denne økningen inn. Eller Finansdepartementet annonserte at de tar rådet om økt kapitalbuffer til følge. Beklager. Var Norges Bank kjent med Finansdepartementets holdning i kapitalbufferspørsmålet før rentebeslutningen ble fattet? Det er det ene spørsmålet. Det andre spørsmålet er hvilken påvirkning på bankenes utlånsrente regner dere med at økningen i kapitalbufferkravet vil føre til? Jeg tar det første spørsmålet først. Altså, vi har hatt et system nå en stund hvor vi har et ansvar for å gi råd til Finansdepartementet om den motsyklisk kapitalbufferen. Det er rutiner som er fastsatt på dette. Vi hadde hovedstyremøte i går. Rett etter det så sendes dette brevet med vårt råd til departementet. Så registrerer vi at departementet denne gangen tok en rask beslutning. Tidligere så har de brukt, la oss si, en uke eller drøyt det på å fatte vedtak. Denne gangen tok de en rask avgjørelse om å følge vårt råd. Ja, vi fikk beskjed om at det kom en beslutning og en pressemelding fra departementet klokken 10 i dag. Men jeg vil understreke at her har vi fulgt helt vanlige rutiner i forhold til når det gjelder vårt forhold til departementet, på begge områder selvfølgelig. Og forskjellen er at departementet denne gangen har fattet et raskt vedtak, raskere enn tidligere. Når det gjelder det andre spørsmålet, så er det slik at hovedformålet med kapitalkrav til bankene, og spesielt den motsykliske bufferen, er rettet inn mot som Ida spesielt redegjorde for, å gjøre bankene mer robuste. Så er det slik når vi setter fast i den forstand, så kan man oppnå en bedre samlet måloppnåelse i forhold til ulike mål i økonomien, med flere virkemidler. Men bufferen er rettet, og kapitalkravet er rettet imot bankenes robusthet.
Når det gjelder gjennomslaget og virkningen av dette kapitalkravet på forhold som på si, også kunne påvirke pengepolitikken, så foregriper vi ingen bestemt adferd i banksektoren. Som vi har sagt før, så kan bankene tilpasse seg økte kapitalkrav på ulike måter. Vi foregriper ikke dette. Og spesielt, for å være helt konkret, i forhold til utlånsmarginer. Når vi fastsetter styringsrenten, så legger vi til grunn et gjennomslag, teknisk og analytisk, hvilket vi ikke gjør når det gjelder bufferen. Så vi foregriper ingen den type endring i bankenes utlånsrentemarginer som følge av økte kapitalkrav, før vi eventuelt observerer det i etterkant. Da er det Are Haram, Finansavisen. Det kom en pakke med tiltak fra regjeringshold på boligmarkedet på mandag. Ville dette rentekuttet og rentebanen sett identisk ut uten denne pakken? Så det er, vi var jo klar over at det kom en tiltakspakke. Den var varslet, og vi fikk jo rede på innholdet også, det konkrete innholdet i den pakken, før hovedstyret fattet vedtak. For å være mer konkret i mitt svar på spørsmålet, så er det slik at virkningene av dette, vi har ikke noe kvantifisert analyse, hvor vi kan kvantifisere virkningen av dette. Så i den forstand så vil ikke de banene og de anslagene som Birger presenterer i vesentlig grad være påvirket av dette. Men når vi har vurdert disse tiltakene, og vi vurderte jo tiltak av denne typen også i forkant, for eksempel i forbindelse med at vi sendte vårt høringsbrev i saken, så er vår vurdering at denne type krav, og det er også vår vurdering av den pakken som nå ligger på bordet, at nye krav av denne typen vil bidra til å dempe risikoen for at veksten i boligpriser og gjeld skyter ny fart. Så i den forstand så mener vi at så er vår vurdering nå at tiltakene virker litt innstrammende, eller virker innstrammende på den måten at de kan bidra til å så å si gjære inn fremtidig vekst i boligpriser og gjeldsvekst. I den forstand så påvirker de også hovedstyrets vurderinger herunder av risikobildet. Og jeg vil peke på at dette er også fremhevet i hovedstyrets vurdering knyttet opp mot pengepolitikken. Er det Jone Frafjord? Dere har nedjustert anslaget for BNP-veksten de neste årene, og det er jo da etter rentekutt og nedjustert rentebane og forventninger om svakere krone enn i mars. I hvilken grad hadde den nedjusteringen i BNP-anslagene vært unngått hvis dere hadde kuttet renten i mars i stedet for? Det er vanskelig å svare helt presis på. Det er kort tid siden mars, og i mars så varslet vi jo en videre rentenedgang dersom utviklingen skulle bli i tråd med anslagene, eventuelt litt svakere, hvilket nå har skjedd. Så her vil jeg, la meg først svare litt sånn generelt på spørsmålet, utviklingen så langt i forhold til konsekvenser for rentesetting har jo vært godt i tråd med de vurderingene vi har gjort. Og så har ny informasjon kommet inn litt på nedsiden, som da ligger til grunn for at vi denne gangen har nedjustert rentebanen ytterligere. Nedjusteringen av vekstanslagene våre nå for norsk økonomi er jo langt på vei en konsekvens av de omstillingene vi ser og opplever i oljesektoren. Og virkningene og ringvirkningene av dette inn i norsk økonomi er selvfølgelig usikre, sånn har det vært hele tiden. Og nå observerer vi ut fra ny informasjon at ringvirkningene i økonomien av oljeprisfall og omstilling i oljesektoren synes å være noe sterkere enn det vi tidligere har lagt til grunn. Og det er et viktig bakgrunnsteppe for den ytterligere senkningen av rentebanen som vi forutsetter. Da er det Ketil Hovland, Dow Jones. Ja,
Og så kan du være litt spesifikk på sjansen for et nytt kutt i september, oktober eller desember? Altså vi svaret er både ja og nei i den forstand at vi har selvfølgelig god kontroll, perfekt kontroll på rent tallmessig vår egen rentebane. Vi vet hvordan den banen ser ut på hundredelen. Men jeg er fullt med på at en vanlig tolkning her av rentebaner er å vurdere den rentebanen inn mot kommende rentemøter. Og så tallfestes det, og dette å fremstille som sannsynligheten for et rentekutt. Jeg forstår den tolkningen, men jeg tror vi alle er enige om at vi bør være enige om at det er ikke noe sannsynlighetsvurdering i forhold til sannsynligheten for hva vi kommer til å gjøre fremover. Det er bare en tolkning av en bestemt rentebane inn mot noen bestemte datoer. Ikke noen helt tilfeldige datoer, for det er jo rentemøter. Men den reelle sannsynligheten er bedre beskrevet av disse blå viftene, som på den andre side kanskje ikke gir all verdens informasjon, fordi gapet er så vidt. Og det er vel bakgrunnen for at vi presenterer fortsatt bestemte rentebaner innenfor det usikkerhetsområdet. Men litt tilbake til spørsmålet, det er slik at rentebanen nå, den går under 1, det var min påslutning på Jones svar, men å bevege seg såpass langt ned at det er en sannsynlighetsovervekt for en ytterligere rentesenkning denne høsten, dersom betinget av at utviklingen blir nøyaktig slik vi foreskriver. Er det flere spørsmål? Ja. Ja, jeg lurte på om du kunne si litt mer, og du var inne på det med oljebransjen, men vi ser noen ganske store kutt. National Oil, vel, Varco i går, og Statoil for et par dager siden. Hvordan på en måte det her påvirker, det vil jo påvirke underleverandører, og det her er jo den største, National Oil, vel, er jo den største arbeidsgiveren på Sørlandet. Kan du si litt om konsekvensene fremover for oljebransjen og for veksten på grunn av det her? Det er ikke min eller vår posisjon å si, beskrive og vurdere de omstillingene som skjer, utover at vi har lenge beskrevet dette som en omstilling, betydelig omstilling. Oljesektoren står overfor en betydelig utfordring. Omstillingen ville kommet uansett, selv om oljeprisen ikke hadde falt. Det sier ekspertisen også, det sier oljeselskapene selv. Så har den omstillingen blitt tydelig forsterket av at oljeprisen har kommet ned i forhold til et nivå på 100-110 dollar, så man går ett år tilbake. Og det er klart, utfordringen for oljesektoren er betydelig, men så lenge oljeprisen, gitt at oljeprisen har kommet litt opp igjen, og la oss si, utvikler seg kanskje i tråd med de anslagene vi har, med betydelig usikkerhet, så er det ikke et svar. Det er grunn til optimisme i oljesektoren, og på vegne av oljesektoren. Og sånn sett, også på vegne av norsk økonomi, gitt at oljesektoren har den betydningen det har. Og så er det selvfølgelig slik at den omstillingen som skjer nå, når et betydelig antall mennesker, både i sektoren selv og i leverandørnæringer, mister jobber som de har hatt, for dem er det alvorlig. Men det er ingen krise i norsk økonomi, gitt det bildet som vi nå beskriver. Johan Sundberg, E24. Diskuterte hovedstyret andre forslag til vedtak, holdt jeg på å si, eller andre alternative vedtak enn det som ble fattet, og var det et enstemmig styre? Det siste svarer vi jo aldri på. Men jeg kan svare på det første delen av spørsmålet ditt, på den måten at det er vel riktig å si at dette var en godt varslet rentesenkning. Gitt de anslagene og den rentebanen vi presenterte i mars, og på bakgrunnen av at utviklingen, anslagene har kommet til litt på nedsiden av den banen, så var vel ikke dette noen... Jeg tror ikke vi har overrasket veldig mange i dag. Og følgelig så var det korte svaret på spørsmålet ditt, den første delen av spørsmålet ditt, nei. Da har jeg ikke notert flere, jo. Er det Dow Jones? Ja, bare et spørsmål om kroner. Dere justerer jo kroner litt svakere fremover, og
så vidt jeg forstår, det hovedsakelig på grunn av lavere vekst, men det også andre grunner å kunne si litt mer om det? Har du lyst til å ta det, Birgit? Ja, det kan jeg gjerne gjøre. Vi har, kronen har vært litt svakere den siste måneden. Det legger vi som et utgangspunkt når vi skal lage kronaanslag fremover. Og så har vi som tidligere lagt til grunn at noe av kronekursvekkelsen vil bli reversert. Og den reverseringen er omtrent samme takt som i forrige rapport. Det vil si at kronen blir liggende litt svakere gjennom franskingsperioden enn i forhold til forrige rapport. Da har jeg ikke notert flere spørsmål, så da runder vi av denne plenumsdelen, og så er det fortsatt mulig å sette seg på liste for de som vil ha enkeltintervjuer. Takk for nå.